Hvor er flott skute? Ser du store ankra? Det er langt etter vannet, gitt. Se på de andre gutta. Rapp dere litt, da. Ja, fint. Hvor er det? Høy. Vi må finne de andre. Huset, man kan se signalene. Den røde vimpen som dere ser der oppe, den markerer at... Det er en fotballvann, dette her. Hadde ikke vært for alle de røde, altså. Skal dere jobbe 100 meter der, da? I disse store rørene blir oljen både lastet og losset. Ved lastingen renner eller pumpes oljen ombord fra land, men når skipet skal losses, må man bruke båten... Dette er et peilekompass som drives av skipets gyro. Det brukes til å ta peilinger fra land og fyr for å bestemme skipets posisjon. Ja, da tenker jeg vi tar en tur ned på dekk igjen. Har du vært ombord i en båt før du da? Nei, men jeg har lest en masse. Og så skal jeg til sjøs når jeg er ferdig med skolen. Hva har du lest da? Blader og bøker og sånn. Se her. Ja. Jeg er nok ikke helt sikker på at den lesningen der gir noe helt riktig bilde av livet til sjøs. Men har du lyst til å se litt nøye på båten, kan du godt bli med en stund. Jeg går ut fra det går skyss innover til byen senere. Ja, hvis du er... Ja, skulle jeg ha moro det. Dette klassebesøket har gjort Ola ekstra interessert. Læreren skjønner dette, og lar Ola bli gjennombord slik at han kan få lære mest mulig om skipet som arbeidsplass. Det var i orden, det. Ja, men da går vi. Han er heldig som får denne sjansen, for det er sjelden å se et av våre mange tankskip hjemme i Norge. Et slik travelt superskip ligger ikke lenge i havn, ofte ikke et døgn engang. På denne korte tiden skal det losses kostbar last, reparasjoner skal gjøres og proviant og utstyr tas ombord. Det blir liten tid til avkobling på land, men det burde være muligheter til å legge seg opp penger i tankfart. Gyro, radar, peileapparater og andre instrumenter finnes i dag på broen til et hvert moderne skip. Det er tekniske hjelpemidler som kapteinen og styrmennene bruker for å manøvrere, bestemme og kontrollere skipets kurs og fart. Det er viktig at skipet har førsteklasses utstyr. Like viktig er det at våre offiserer har praksis, god utdanning i sitt yrke og ansvarsfølelse i sitt arbeid. Det gir grunnlag for godt sjømannskap. Radiooffiseren kalles Gnisten ombord. Han har ansvaret for drift og vedlikehold av radiostasjonen. Både gutter og jenter kan bli radiooffiserer med samme arbeid og lønn. Gnisten er som regel også sekretær for kapteinen og har med regnskaper og annet kontorarbeid for skipet. Ola er først og fremst interessert i motorer. Han har nok fulgt med i alt han har fått se og høre, men det er maskinen som står hans hjerte nærmest. Han visste bare ikke at maskinguttens dag for det meste består i vask og rengjøring. Det kreves god fysikk i maskinen ved siden av nøyaktighet og ordenssans. Selv om Ola har både anlegg og interesse for maskinistyrket, blir det lenge til han får håndtere manøverpanelet. Ombord i skipet produseres nok elektrisk kraft til å dekke forbruket i alle hjem i en middelstor kommune. Skipselektrikeren, som er offiser og spesialutdannet, har ansvaret for dette anlegget. Propellakselen har store dimensjoner og krever omhyggelig ettersyn og kontroll av bærelagret. Det er maskinguttens jobb å fjerne slam og bunnfall fra bunntroa. Det er sannelig godt at det er rikelig med bad og dusjrom ombord. Førstereisgutter kan ikke alltid regne med enmannslugar slik de har det på dette skipet, men det er sjelden det bor mer enn to sammen.
Bussa ombord er utstyrt som kjøkkenet på et middelstort hotell. Det er flere tusen kvinner ansatt ombord i norske båter. De fleste finner vi i matstellavdelingen, busse og messe, hvor de har muligheter for å avansere til stuert på samme vilkår som menn. Dreggen av skipper og kom av sted. Her føler nok en landkrabbe som Ola seg litt utenfor. Ola har i grunn lenge tenkt at han vil til sjøs, men i dag har han liksom fått den siste puffen. Han vet at han først må ha tatt eksamen på skolen og har fylt 16 år, men allikevel stikker han opp om arbeidskontoret og undersøker saken nærmere hos yrkesrettleiren som han kjenner fra skolen. Og selv om Ola har bestemt seg for å prøve seg til sjøs, og vil i maskinen, har han mange spørsmål som yrkesrettleiren kan svare på. Blant annet om de utdanningsveier som er åpne for dem som vil gå til topps. Yrkesrettleiren råder ham først og fremst til å ta et kurs på en av sjøguttskolene før han drar ut. Den som vil på sjøguttskole kan melde seg direkte, eller på et sjømannskontor. De fleste som arbeider her er folk som selv har vært til sjøs. Dersom det ikke er et sjømannskontor på stedet, gir arbeidskontorene nødvendige opplysninger om sjøguttskolene og skoleskipene. Ola får vite at han må ha tillatelse hjemmefra og gå til en grundig legeundersøkelse. Legen undersøker ikke bare om gutten er frisk. Gjennom samtale gjør han seg opp en mening om han egner seg for sjømannsyrket. Det vi har foran oss her er lastemerke med fotmerke. Det er ennå ikke påbudt at alle gutter som vil til sjøs skal gå på en sjøguttskole, men det er en stor fordel å ha gått et sjøguttkurs for dem som velger seg et av sjøens yrker, og for dem som de senere skal arbeide sammen med. Disse guttene har tenkt seg matstellavdelingen og velger derfor denne linjen på skolen. Det går med over 150 brød i uka på et middelstort skip. Å bake brød hører med til det første byssegutten må lære ombord. Også for dekk og maskin er det egne linjer. Elevene får opplæring mest mulig tilpasset forhold de senere vil møte i sitt yrke. Passer man ikke i yrke, er det bedre å finne ut dette på skolen enn langt til havs. Erfarne skipsoffiserer er instruktører. Selv om arbeid ombord i dag i stor utstrekning foregår med moderne redskaper, er en gammel kunst som spleising fremdeles tegn på godt sjømannskap. Under kurset på sjøguttskolen kan det også bli tokt med et skoleskip. Klapp, forut! Fyrmesse faller! Nytt kurs starter hver 14. dag, opphold og opplæringen er gratis, og det er også fri reise til skolen. På
På dette moderne skoleskipet finner vi navigasjonsutstyr og andre hjelpemidler som ligger nær opp til det som finnes i handelsflåten. Kursen er 350. Alt går etter de samme bestemte regler som til sjøs. Må ikke glemme å melde til styrmannen. Kursen er 350. Det er mange detaljer som må læres. Olje på sleggeskaftet kan være farlig. Sleggen kan lett glippe ut av hånden, og hvor eller hvem treffer den da? Ola har funnet sin plass blant kurskammeratene. Fremmed havn. Ola går ombord i sin første båt. Jeg skulle mønstre på her, jeg. Ja, M grad av. Helt gjør rettsregn. Til å begynne med føler nok Ola seg fremmed og litt genert overfor lugarkammeraten, men det går over. Daglivet begynner. Ola er kommet med i et lite skipssamfunn og skal finne sin plass i samlivet, i arbeid og i fritid. Er det kanskje ikke så godt akkurat nå. Selv om sjøen ikke er grov, føler de fleste seg litt sjøsyke de første dagene. Hjemlengselen hører også med til sjøguttens barnesykdommer. Skal du ha deg noe mat? Nei, takk. Prøv med litt kaffe, du. Ny fremmed havn. På sjøguttskolen har Ola lært at det ikke blir så mye fritid i land som mange tror. Når nyhetens interesse er borte, er det ikke alltid så mye å finne på heller. Thank you.
I en lang rekke havner finnes en sjømannskirke, og kjerka, som sjøfolk sier, er ikke bare for helg og høytid. Det er også klubblokaler der hvor en treffer kjente, leseværelse med aviser hjemmefra, om de ikke alltid er så ferske, og et kontor som yter hjelp med telegram, telefon, tar vare på verdisaker og mye mer. Men først og fremst vil sjømannspresten alltid kunne hjelpe med personlige problemer. Med litt oppfinnsomhet og pågangsmot behøver man hverken å savne sport eller andre aktiviteter som sjømann. Velferdskontoret for handelsflåten hjelper til med materiell og utstyr, råd og veiledning for alle slags fritidsaktiviteter. På landlov i havn gjelder det å bruke tiden godt og finne fram til byen bak havnen. I de største havnene har som regel velferden og sjømannsorganisasjonene kontorer. For skipsfotballagene gjelder det å benytte anledningen under opphold i havn til å få unnagjort seriekamper, mens friidrettsgruppen trener eller tar merker. Velferden hjelper til med opplegget. Også ombord er det muligheter til moro og hyggestunder i fritiden. Men noe av fritiden kan også brukes til brevkurs for videreutdanning og til lesing av bøker fra skipsbiblioteket. Ny dag, ny reise og nytt arbeidsskift. Ola er nå kommet inn i arbeidsordningen ombord. Gjennom radioen får dette samfunnet på havet kontakt med omverdenen. Over fjerdeparten av radiotelegrafistene på norske skip er kvinner. Selv om det er spennende med nye land, nye havner og nye oppdrag, så er det viktigst hele tiden at hver mann passer sin jobb på sin plass for å drive skipet sikkert og hurtig fram. Kapteinen er skipets sjef, ansvarlig for denne verdifulle bedriften. Det kreves gode kunnskaper i yrket og krevende eksamener for å bli sjøkaptein. Med innsats og vilje kan en dekksgutt nå en toppstilling som denne i 40-årsalderen. Ola har valgt maskinlinjen og har funnet seg et yrke ombord. I første omgang må han gå videre og skaffe seg praksis og eksamener ved maskinistskolene for å bli maskinist, og til slutt kanskje maskinsjef. Et av de mange yrker som kan by på en sikker fremtid til sjøs.